Hallo og velkommen tilbake til Vlogmars. Yay! I dag så tenkte jeg at jeg skulle snakke om det beste indiespillet jeg har spilt. Og jeg fikk spørsmålet, vent litt. Marcus Hugh spurte meg på Instagram hva som var det beste indiespillet jeg har spilt. Og det er et veldig enkelt svar for min del. Det er Don't Starve, uten tvil. Altså, jeg ser ikke helt lenger Minecraft som et indiespill, så det er litt utelukket. Men Don't Starve er et indiespill som jeg begynte å spille når det enda var på Early Access, og egentlig liker jeg ikke Early Access, fordi at det er litt sånn gambling med pengene dine. Kanskje får du et spill som er verdt, kanskje får du et spill som er fullt av bugs og eventuelt aldri blir ferdig. Men Don't Starve var veldig spillbart fra dag 1, utifra det jeg erfarte i alle fall. Og det hadde allerede veldig masse innhold, og det var veldig tydelig at de som utviklet det la vekt på at det de la inn i spillet hadde faktisk en funksjon i forhold til Minecraft. Flyermuse. Ja, Don't Starve, når de oppdaterte, de la alltid inn ting som fungerte. Det var veldig lite bugs, og det var fantastisk. Og jeg liker veldig godt stilen på spillet, og musikken, og konseptet. Jeg vet ikke hvor mange timer jeg har spilt Don't Starve. Skal jeg finne det ut? Ifølge Steam har jeg spilt 370 timer med Don't Starve. Jeg vil tro det teller med DLC-ene og Don't Starve Together. Hvis ikke, så er det enda mer. For jeg har spilt litt Don't Starve Together, og en god del to Shipwrecked. For jeg elsker å færre å hoppe imellom øyet, tenkte jeg å si. Og det er jo en sak som er veldig artig med spillere, at de har lagt til DLC-er, men de er såpass forskjellige at det gir spillet noe nytt, på et vis. Det er ikke bare et par timer med innhold, og så er du liksom lei. Det er liksom nesten litt som nye spill. Bare, ja, i Don't Starve Engine, tenkte jeg å si. Konseptet er jo det samme, da. Du våkner opp og må overleve, mer eller mindre. Og selv om jeg har spilt det spillet kjempemasse, så har jeg faktisk aldri fullført det. Fordi at det er challengene. Du må gjennom en portal, og så må du komme deg gjennom, er det 5 eller 6 eller 7 forskjellige baner på et vis. Og ettersom jeg er noob når det kommer til gaming, så har jeg aldri klart alle sammen. Så ja, men jeg elsker spillet, og kanskje jeg skal prøve å fullføre det. Så det var egentlig mitt svar på hva som er det beste indiespillet, synes jeg da. Det kan jo, altså det er jo masse indiespill der ute nå, og nå er jo indiespill såpass populær at jeg ser nesten ikke på dem som indiespill lenger. Men de er jo det likevel, selvfølgelig. Men jeg vet ikke, Don't Starve. Det stjal hjertet mitt for noen år tilbake, rett og slett. Og jeg har ikke funnet noe som har stjålet hjertet mitt mer enn det, sier jeg det. Så takk for at dere så på. Tusen takk til Markus for spørsmålet. Og sjekk ut de andre Vlogmars-videoene. Ikke bare mine, men det andre sine også. Og takk for at dere så på. Ha det bra!